feel good and my body starts to shake. I fell in love with a girl I haven't seen yet. So far. Men kommer det ut i brun form då, eller kommer det liksom før det liksom... Jeg har aldri spurt, og jeg har aldri sett. Jeg kommer aldri til å gjøre det heller. Okay. Det er sånn, for det er sånn jeg ville spurt om. Ja, fort det. Jeg ville gjort det i den alderen her, men da jeg var liten, så var det på en måte, det var en sykdom. Mm-hmm. Når folk hadde sykdommer, så snakket de ikke om de sykdommene. Nei. Ja, det er jo også en sykdom. Vi snakket helst om det i ettertid og bak ryggen i stedet. Åja, kan du smake? Han var litt sånn, det var singletang, liksom. Han var jævlig bra. Det var litt sånn, jeg vet ikke hva du ser inn på min smak. Hei. Ta så flimbøy. Hvor skal vi? Ikke bare ta sånn. Men kanskje du heller kommer og sitter her da? Du henger her. Få bli med meg. Ja, men hvorfor det da? Vi tar ikke etter nå. Hvem er du? Det er kjæresten min. Nei, men jeg må jo gå. Nei. Nei. Snakker du med Kjell? Snakker du sånn? Ja, ha det. Så det koser seg med gjengen her. Sett deg i bil. Ja, det er en kveld. Ikke ganske tydelig hva jeg synes om det. Hæ? Jeg synes du skulle gi det meg naturlig. Jeg vet ikke før. Ta så kjapt! Det er nok! Det er nok! Nå er det nok! Inn! Helvete! Inn i bil! Det er spesielt det er ute akkurat nok. Nei, ikke egentlig. Ja, litt av en type, I guess. Ja, det er fint. Ja, så sier jeg. Nå? Nei, ikke lenger. Det er jo tequila, det er jo alt jeg kommer til. Første gang så skjedde det når det var på bilen, eller på Porsche. Jeg skjønner bare ikke hvordan du kan tenke at dette er på en måte det som er best for deg, og at det er dette du fortjener, liksom. Jeg synes det er litt feil. Du kanskje tenker deg å se på deg på den måten. Men du kjenner han heller ikke på den sånn som jeg kjenner han. Hvordan gjør han? Nei, altså, han er jo... Han har jo gode sider. Han er jo ikke liksom bare... Aggressiv? Ja. Noen av dem. Men... Men det er jo grunn til det, liksom. Det er en grunn til at folk oppfører seg på den måten de gjør. Og jeg vet litt mer om...
sen hvordan vi pleier det, liksom, hvordan det var før. Det var her i går. Sorry, ass. Ok. You good? Så du skater og synes det er gøy? Ja. Ja. Ja, hobbyen er. Hobbyen er hobbyen. Ja. Nei da, men da. Poesi! Poesi! Ja! Hei! Poesi! Ja. Ja. Sitt! Sitt! Ja. Er han alene? Det er han. Poesi. Poesi. Hei, Poesi. Jeg digger hun, altså. Det er aldri god spørsmål. Det er han? Ja. Kjøk inn på passantalgen. Jo, ja. Kjør. Ja. Det er jo Michelle vi tenkte å ture ut av byen, så... Ja. Ja, det var hun som får også. Nei, jeg er med på det, altså. Hæ? Cool. Hva er det? Kom. Kom. Så, kom. Hei. Hvor er det? Ja, det går.
sånn som det går, I guess. Du da? Du, jeg tenkte å ha sånn bursdagsgreier med bursdag, så jeg tenkte å samle gjengen liksom, og ta kanskje på en øl og grille litt. Mm. Har du lyst til å bli med? Ja, men vi skal på sånn, vi skal reise vekk noen dager, og bare være litt. Ja, på nå? Du vet hva du la på nå? Faen. Ja. Ja. Du, ok, jeg vrir til kløver. Nei, ruter. Ok. Ja. Sikker? Ja, ja jeg er sikker. Veldig sikker. Ja. Ja, ja. Jeg føler litt bad for han og Philip, altså. Hva da? Nei, han virker jo som en jævlig grei fyr, da. Han veldig grei. Jeg har jo sagt det. Det jo en grunn til at vi er venner. Han Mm. Men jeg merket litt på han i dag at det var et eller annet greier. Ja. Mm. Ja, hvorfor det? Nei, det sikkert ingenting, men det bare at han er veldig vanskelig for å snakke om ting, og så holder han ofte det inne, og så blir han kan være bam. Bam? Mm. Jeg kommer med bam. Nei, liksom så pikker det han på bam. Bare skikkelig sint, aggressiv. Ja, jeg kan gjøre noe. Så slår i veggen, knuser ting. Slår? Ja. Har han slått deg? Nei, nei, han har aldri slått meg. Hva er det du holder på med?
Det går. Vi ser färdigt.